Nå jaktsesongen her, og da det jo mange som interessert i det med harpun, så da tenkte vi skulle lage en liten video der vi forteller litt om hvorfor så mange velger å gå for akkurat denne modellen, den som heter Tactical Carbon. Det en harpun jeg selv har brukt i snart 6 år, og siden vi fikk den i produksjon, så har det blitt veldig bråstans i rotasjonen på harpunene for min del. Vi ser jo trenden at veldig mange av de som begynner med undervannsjakt, de stopper opp med å skifte ut harpuner etter vi har prøvd den modellen her. Så skal jeg fortelle kort om hvorfor den her å anbefale. Det første er jo at selve harpunrøret er laget i karbon. Da blir selve vekten på harpunen mindre, noe som igjen gjør at den lettere å manøvrere i sjøen. Karbon det jo et veldig stivt materiale, så når du spenner opp strikkene på harpunen her, så vil karbonrøret være såpass stivt at det ikke begynner å krenge når harpunen er ladd. Og det gjør jo også at harpunen blir veldig, veldig presis. Pilen på denne harpunen, den er 7,15 mm tykk. Det er en relativt tung pil, men det betyr også at du får en voldsom gjennomslagskraft når du skal skyte litt større fisk, eller fisk du har litt langt unna. Harpunpilen, den har også 3 haifinner. Det betyr at du har en haifinne litt langt frem på pilen, som gjør at det lett å lade strikkene først opp her, så kan du lade de helt opp etterpå. Altså du kan lade harpunen i 2 steg. Selve strikkene på punnen, de leveres med det vi kaller for et articulated wishbone. Det vil si at det en skje du henger fast på disse pilempene, og det holder strikkene da ut til siden fra pilen, sånn at når du skal sikte med harpunen, så vil alltid pilen være det øverste punktet på hele harpunen, og du vil ha helt fri siktelinje. For min del så harpunen i 105 cm, det vil si altså selve harpunrøret er 105 cm langt. Det synes jeg en ideell lengde for sånn allround undervannsjakt, om jeg skal ut i tidevannstrømmene eller ut i litt mer åpent hav. En harpun å anbefale, og en harpun å bli glad i.